seriemål for Rosenborg. Kommer innlegget, og så er det en nydelig redning av Basso! Var vel Frode Jonsen det som raget over samtlige. Ingen Tengesdal vært svak på høyre flanken, vært bortimot usynlig. De gangene han har fått ball, så har han rotet det. Men så får Egil Løsten seg en mulighet! Og så leder Viking 1-0! Ut av ingenting så dukker Egil Løsten opp og setter inn sitt femte mål for sesongen. En langball inn i Rosenborg-feltet. Og så videre Riset blir skadefri. Så spørs det vel om ikke der er Riset og Koppinen som utgjør Rosenborgs midtstopperpar. En stor Flor som ikke får slått inn. Og Rosenborg masse folk foran mål. Skudd fra Jan Gunnar Solli, men enkelt for Anthony Basso. Hans syvende mål på sesongen, og så går Roar Strand over ende akkurat på 16-meterstreken. Og da er det jo interessant, hvis taklingen skjedde på streken, så skulle det vært straffespark for Rosenborg. Og skuddet rett i Vikingmuren, og Viking får ball unna. Få Peter Kovács tatt ned, legger til Peter Kopteff som skyter inn! Og det er 2-0 til Viking, som stjeler poengene på Lerkendal. Og får en scoring av Peter Kopteff! Nå begynner trønderne å reise seg og forlate Lerkendal.